not have the world we knew when we were dreaming wild the time away. Papel. Yester me, yester you, yesterday. ...1981 er for meg personlig det første året i et tiår hvor vi fikk store gjennomslag for mange krav når det gjelder homofil frigjøring. Unnskyld at jeg avbryter, jeg skal snakke om homofili, ikke bare seksualitet. Og så kunne jeg gå ut på gata sånn, så stoppet man seg på autografen. Det var helt uvirkelig, helt merkelig. Så det er på en måte den første alvorlige jeg har gjort fra liksom alt jeg har jobbet med humor. Mine damer og herrer, jeg har gleden av å presentere historiens femte kvinnelige statsminister etter Mrs. Bandara Naike, Indira Gandhi, Golda Meir og Margaret Thatcher. Jeg skal ikke trekke parallellen lenger. Hva synes du om at vi har fått en kvinne som statsminister? Ja, akkurat noen personlig mening om kvinne eller mann, det har jeg ikke egentlig. Ja, for jeg tror at mennene passer best i den jobben. Hvorfor det? Jo, for de har jo litt mer erfaring i mange år tilbake. Det er bra. Ja, nei, særlig det med erfaringen der tror jeg er viktig. Altså at mennene har tross alt vært statsminister i hundrevis av år, og det er jo en erfaring som ikke en kvinne er i nærheten av å få. De lever jo ikke så lenge. Hvis du var så politisk interessert som jeg alltid har vært, så var det ingen overraskelser. Hun har virket veldig fin før, på alt hun har gjort før, så hvorfor ikke statsminister? Og jeg tror at hun kan utrette mye mer enn en mann kan gjøre. Til en slik post så synes jeg det er bedre med mann. Sikkert hun bra som menneske og alt mulig, men ikke som statsminister. Ja, det var nok synet på det den gangen, ja. Det var nok det. Det var nok veldig rart. Det har jo vært et kvinneopprør gjennom 70-tallet, altså 74-75, som er ikke uvesentlig. Det har da tydeligvis gått mannen og hatt hus forbi her. Jeg dro ned til byen for å få meg et kick. Der traff jeg en fyr som solgte noe skitt. Jeg sa, jeg er blakk, men kan du låne meg litt? Men han sa... Jeg hadde ikke trodd at det gikk an å provosere ved å komme, som sagt, inn fra gata og være Mr. Nobody, og komme inn og spille den låta og bli spilt, og så få så mye oppmerksomhet at til slutt så var det plutselig mange som ville støte meg fra seg. De ville ikke ha noe med meg å gjøre. Det gikk jo ikke meg hus forbi hvilken oppsikt den der låten vakte. Og den ble jo ikke sendt i NRK. Det var jo forbud mot det. Og når da en hit blir forbudt spilt, så vil jo folk bare høre den, og det var ikke noen andre kanaler å høre den i. Og dermed så ble det et voldsomt rabalder og oppstyr, og avisene skrev om det, og den ble spilt ute på klubber, kanskje mer enn den ellers ville blitt, fordi at det var det neste stedet folk kunne høre den, og DJ'ene solte seg i at de kunne spille dette her, og folk danset til det og sånt. Mye vil ha mer, og faen vil ha flere. Anklagen den gangen var at melodien, eller teksten, selvfølgelig teksten, oppmuntret til å være for narkotika. Og ikke nok med det, det var fritt fram å banne opp til mangfoldige ganger hvert eneste refreng, og jaggu kom det ikke et refreng etter hvert eneste vers. Som de fleste kanskje vet, så blir det ingen detektime i kveld, men det betyr ikke nødvendigvis at spenningen uteblir. Velkommen til partileierordskiftet. Dette programmet varer i 2,5 timer, altså frem til klokka 23. Her møter det en representant for hvert parti, også statsministeren. Vi har ikke rett til å stille spørsmål i dette programmet. Vi skal bare fordele taletiden
som er fastsatt på førerhand. Jeg var innspillingsleder på noen av disse programmene her, jeg husker. Og det var store greier, og det var veldig viktig, og det var... Og vi har navnelapper her i hatten. Og jeg ber deg, Lars Jakob Krog, kan du trekke en lapp? Jeg tror jeg greier det. Det var fint. Og så var det tilmålt tid, nøyaktig på sekundet, så de som sitter bak politikerne, de satt med stoppeklokker og passet på. Vær så god, Førde. Av de mange merkelige begrunnelser jeg har hørt for dette, har jeg hørt at Arbeiderpartiet nå har setet for lenge, og vi er for gamle og slitt. Og gro av vi andre gamlingene skal altså gå til fordel for disse friskusene som sitter her. Ja, men du, legger vi ikke på oss av karbohydrater? Det er jo så mange slankekurer som sier det. At vi legger på oss alt, vi. Når vi spiser mye av det. Når vi spiser mye mat, så hvis vi spiser for mye enn det vi trenger, så legger vi på oss. Men det er galt å si at karbohydrater ikke er... At man ikke skal spise det. Ja, akkurat. Så det var ikke noe farlig, nei. Bare kjør på med karbohydrater. Og de som jo fulgte den oppskriften i 1981, de er jo ballonger i dag. Ja, Kåre Norum, i dag har jeg laget et litt sånn spesialbrød til deg. Har du det til meg? Dette var så morsomt. Du vet, Inger Espel i Hovik, hun er jo ikke et navn, hun er jo en institusjon. Inger Espel hadde, hun var formell, men hun hadde glimt i øyet. Hun hadde jo masse skjarm som gikk litt, ja. Altså, ja, ok. Du kan bruke en barberblad også, hvis ikke du har skarp nok kniv. Jeg tror jeg er lettere å få kniv enn barberblad i dag. Sier du det? Ja, jeg er så gammel, jeg vet du. Du har vel aldri barbert det? Nei, men da har vi i alle fall opplevd at andre har gjort det. Du... Unsportsmanlike conduct. Nå gir han et første straffepoeng. Jeg så ikke noen grunn til det, men jeg hørte ikke hva han sa. I was talking to myself. Jeg snakket ikke til deg, jeg snakket til meg selv, sier meg ikke tro. Hva did I say? What did I say, umpire? Tell me. Please tell me. Please tell me. Det var rart han ikke klarte å styre seg. Kjefta og skrek stadig vekk. Det var ikke en kamp uten at han begynte å kødde. Han slang rundt seg med ukvemsord som ikke tilhørte en amerikansk overklassegutt. Matchball. En enslig matchball. Bjørn Borg server 30-40. Dommeren ber om ro. Ikke ødelegg kampen nå, publikum. Og ballen sitter på linjen. McEnroe er mester. Se på Bjørn. Bjørn Borg, han var jo verdens beste. Og så kommer da denne bølla. For John McEnroe var en bølle. Og vipper ham av pinnen. Det var jo så store ting, da. The salt had done the same. You stood up for yourself, that's all. I lost my control. Of course you did. Jeg husker du en serie var at alle jenter syntes han var så ustyrtelig flott. Alle kvinnelige bekjentskaper jeg hadde syntes at John English var fantastisk bedårende. Han hadde en slags popkarriere, hadde han ikke det? Rypdal. Det gikk et slags rykte om at Inge-Lise og han hadde litt fiff på gang, men... I say no more. John English, are you primarily a rock singer? Yes. Det som opptok meg mest, det var liksom hvordan gikk det med dra til helvete opp mot den der John English-greia. Det var litt spennende da. Helvete.
Ja, Kåre Willoch, jeg vil holde meg i 80-året, jeg foreløpig, og spørre deg direkte, er du de borgerlige partis statsministerkandidat? Om det kan jeg vel si at dersom jeg skulle bli spurt, så ville jeg ikke finne det riktige å svare nei. Den måten de to snakker til hverandre på, den var jo som sagt veldig høflig og pen her, sånn, og det der ble jo, det braket jo bare mer og mer sammen, og ble en sånn sirkusforestilling ut av det til slutt. Så er saken den at det er Høyre som er sterkt dominerende, og det er Willoch som er den borgerlige statsministerkandidat. Mente du det skulle være et skremsel? Det var rart å se den en gang. En ung, snerten dame, med litt sånn her bestemmer jeg frisyre. Kan godt forstå at Gro Harlem Brundtland kunne la seg provosere av Kåre Willoch. Ikke fordi han var ubehagelig eller sånn, men han er jo utrolig verbal. Så du kan i kveld ikke svare på om du er den borgerlige statsministerkandidaten ved neste valg, altså? Jeg har jo mitt mening om hva som er mest sannsynlig, men jeg synes ikke det er passende å si det. For du kunne se hvor oppskjørtet hun ble, altså. Og så hadde hun jo da et problem med å kontrollere temperamentet sitt. La meg få begynne med, hvis jeg nå kunne få snakke litt før du kom tilbake igjen. Kan jeg få ordet en liten stund? Ja, du skal gjerne. Vi skal ta tiden, vet du, så det går bra, det der. Willoch har da i mellomtida brukt 7 minutter og 29 sekunder, og Gro Harlem Brundtland 9 minutter. Vær så god, Willoch. Det som imponerte meg mest, og som jeg synes politikere i dag kunne lære av, det var at hun satte journalistene på plass. Omfatter Arbeiderpartiet sitt forslag om atomfri zone i Norden, sovjetiske områder også? Du kan nemlig ikke, du stiller spørsmålet på en slik måte, at du bringer seerne inn i forvirring. Was spending the evening with a stranger who loves me. It's gonna cost you $100. Oh yeah, what time do you get off work? I'm kidding. Spiller så drita full hele tiden. Kan du få bakrus av mindre? Okay. Why are you a hooker? My mother died when I was 6. Son of a bitch! My father raped me when I was 12. So you had 6 relatively good years? Ja, han hadde i hvert fall moro. Arthur. Ja, det er så 80-tallet da. Det er voldsomt av det. Nå tilbake til norsk hverdag og realisme. Sølvmunn er en liten, hverdagslig og meget vanlig sjalusihistorie om et skilsmissebarn. Regi Per Blom. Og så egg! Perfekt. Det er på en måte det første alvorlige jeg har gjort, fra liksom alt jeg har jobbet med humor. Far og sønn har det fint sammen, til far finner seg en ny venninde. Og så er han sjalu på denne nye damen som kom inn i fars liv. Det var det, det var en slags norsk versjon av Kramer mot Kramer, kan du si. Fredrik har vært kjempeflink forresten. Ringte etter doktor i natt og har servert frokost på senga og... Fra 1980 og utover fikk vi disse sosialrealistiske filmene og debattene. Ikke sant? Både om skilsmisse, om gjengifte, og der hadde vi jo hele tiden kirken inn i bildet, om kvinner skulle være hjemmeværende, eller om det var all right at alle fikk seg utdannelse og jobb og tjente sine egne penger. Også menn vil ha glede av å ta større del av omsorgen for barn og andre i familien som trenger det. Vi skal holde på i en time og 10 minutter til vi. Så vi går til talerlista, og der står... Ordet går til Karl I. Hagen, Fremskrittspartiet. Ungdommen er ikke giddaløs. Vi har en fin ungdom. Men derfor skal vi også behandle den som om den er fin, og ikke behandle den som om de var noen tapere, som ikke dugde til noe. Vi kan ta det de sier om, ja, skal vi se, for eksempel, kjærlighet. Programmet Halvsju var usedvanlig på de unges egne premisser. Hvordan vet du at du er forelsket? Du er oftest i godt humør. Får ikke sove. Du får en rar følelse. Blir en sånn tomskalle, liksom.
sier Anne-Marie. Det var mye kyssing og klemming og hvordan sånn. Jeg tror veldig mange synes det var det var noe som var mellom unger som unger og ungdom gjerne ville ha i fred. Du er ikke forelsket du? Nei, hva? Jeg vil ikke si det akkurat jeg her. Jeg har hørt det, at du er men nå tror jeg rødmer. Du da? Ja, nei, jeg er vel. Livet er for kjent. Det regner hele året. She's got better day beside. Strange. I've seen that face before. Svaken menneske. Yeah. Du svaken menneske. Hvorfor er du så svak? Hvorfor er du så svak? Ja, du dummer deg ut sånn som du gjør. Hun hadde jo et voldsomt sånn punkete image, svart og skinn og kraftig sminke og dingeldangel og sånne ting. Men som man hører på låta og på teksten, så er den veldig snill. For du til røyke, jeg sier at du til drikke, hvorfor er du så svart? Hun hadde jo en god poplåt og et godt budskap, og folk likte det. Og det er ikke til å undre seg over, altså. Det var fint. Og så måtte hun sang på, så hørte man ikke teksten. Svake menneske. Og svak er støvlet fra meg. Ja, det kom sammen på slutten i hvert fall. Men kanskje vi skulle repetere litt hva et dragshow er? Et dragshow, det er jo da menn som kler seg ut til damer. Og som regel så mimer man til lyden da, til bånd eller plater, av store kjente artister. Når lille frøken Standi i firma Ding og Bang, og morgen spretter ut av sengen, gjøres på en gang. Man henger jo i klokkestrengen. Det var Simen Sand, sønn av Bjørn Sand. Jeg merkte at jeg skal prøve ikke sist ut, men jeg er så lei. Men som da imiterte sin moder, Unni Bernhoft. Det var hennes stemme vi hørte. Og så er det samme leksa om igjen. Ja, dette var et av numrene som for tiden vises på et dragshow på restaurant Pilen i Oslo. Det er laget av The Garlic Girls, hvitløkpikene. Men nå skal vi til noe helt annet. Nå er det kanskje noen som styrter bort apparatet og slår av dette apparatet når de hører at du skal snakke om homoseksualitet. Hun har jo hatt en voldsomt viktig rolle fordi hun har vært uredd og fordi hun har vært synlig. Unnskyld at jeg har vært til å snakke om homofili, ikke bare seksualitet. Første tabbe. Men hvis noen sier til deg at de føler avsky ved dette at noen er homoseksuell, nå bruker jeg det igjen. Ja, hva sier du da? For det første så forsøker jeg å være litt rolig, for det er klart at du blir jo litt følelsesmessig, hva skal vi si, ikke såret kanskje, men jeg blir litt tusjert hvis noen sier de føler avsky. Guri malla, at du orket, tenker jeg når jeg sitter her. At du orket det der. Hvorfor ble du slått ned? Han som slo meg ned, han sa at alle homofile i Norge burde skytes. Og at han klødde helt ned i stortå etter å slå meg ned. Dermed så smalt det. Men jeg har jo lyst til å fortelle også at dette ble jo betraktet som en mental forstyrrelse. Sosialdepartementet i Norge opphevet ikke det i sykehusvesen og helsestellet før nettopp i 1981. Når folk går inn for dødsstraff for homofile og i åpen sier at de har vært med på å pryle opp homofile og skryter av det, så er det ikke morsomt lenger. Ja, dette er helt utrolig. Det er helt utrolig å både se og høre.
at virkeligheten i 1981 var sånn. Dette her hører liksom 1800-tallet til, altså. Homofile mener også de blir diskriminerte. De har ikke spesielt lovvern. Vil det hjelpe med et tillegg i loven, et særlig strafferettslig vern? Det er ikke tvil om at de homofile ønsker en egen beskyttelsesparagraf. Og i 6 år har de altså arbeidet for å få et tillegg i straffeloven. For øvrig måtte vi skynde oss veldig kraftig, for vi hadde da politisk flertall på Stortinget så lenge Gro Harlem var statsminister. Så vi jobbet vett av oss, for vi visste at det var så mange i Høyre som var imot en tilføyelse til denne paragrafen. Vi føler behov for en markering fra de politiske myndighetene av at de ikke aksepterer hets mot homofile. Vi fikk flertall på Stortinget for denne loven, som altså da skulle beskytte oss mot urimelig hets og skikane og ringakt. Ja, slik så altså året 1981 ut ved en rask gjennomgang. Det har dessverre blitt slik også denne gangen at det først og fremst er vold og dramatikk som har preget bildet, og at det har blitt langt mellom de gode nyhetene. Jim Brady, he has a bullet wound in the forehead. Here the Secret Service take away the assailant. Ja, det var altså John Hinckley som var opphavsmannen. Han ville imponere Jodie Foster, som den gang var barnestjerne, ved å skyte Ronald Reagan. Den populære pave Johannes Paul 2. Liker å ha direkte kontakt med sine undersåtter. Men denne solrike maidagen er en tyrkisk terrorist i menneskemengden på Petersplassen. Hans hensikt er å drepe paven. Paven blir truffet og alvorlig såret av attentatmannens kuler. Han strøk jo ikke med. Og denne tyrkeren, han sitter faktisk i fengsel ennå. Etter dette så fikk han jo denne her drivhuset over seg. Skuddsikkert drivhus, ja. Ned denne skogsbilveien på Hadeland kjørte en bil med 4 unge menn. 2 av dem ble skutt ned av de 2 andre. Politiet ser ikke bort fra at drapa kan være regelrett likvidering. De 2 skal ha blitt skutne fordi de visste for mye. Ja, jeg husker det. Jeg husker det veldig godt. Det er sjokkerende forside på avisene og opprullingen i alle medier. Det er visse ting som taler for at det er personer med nazisympatier som er involvert i denne saken. Og tross alt, ikke så himla mange år siden krigen, og den generasjonen som hadde opplevd krigen var levde i beste velgående enda. Så derfor så trodde man seg kanskje ekstra sånn, beskyttet mot et sånt miljø. Vi ønsker ikke en ny okkupasjon av dette land. Det typiske er at du aldri har opplevd den okkupasjonen, men det har jeg gjort blant annet i Hitlers fengsler. Derfor burde du ha lært noe av det. Jeg har lært, men du har aldri opplevd og kan ikke lære av den grunnen. Vi går tilbake til hovedtalelisten, som det heter, Sigurd Allern, Rød Valgallianse. Når vi har en situasjon i Norge hvor daghjemsdekningen er omtrent på samme nivå som Norge har plassering i Grand Prix, nemlig Jumboplassen. Det var 0 poeng i Grand Prix, så vidt jeg husker. Men det var vel også allikevel en sånn låt som fenget norsk publikum, og som gjorde at, altså det gjorde ikke noe for Finn Kalviks karriere at det skjedde. Aldri i livet har jeg tenkt på å reise ifra deg.
Norwegians do seem to have a spectacular talent for failure in this particular contest, don't they? Do you think they do it on purpose? I think that most of the entrants do it on purpose, and that most people have missed the point of the Eurovision Song Contest. It is an attempt to score naught, but only the Norwegians have the ability to pull it off, and the luck. But perhaps that is because failure of this kind seems to assure you of a place in people's memories. It does, yes. Jahn Teigen, very famous indeed, and no one can now remember who won the 1978 competition. The Norwegians have obviously tried very hard in the past, because I see that they've come last five times, they've come second to last seven times, and now they've scored nil twice. Yes. Do you think in a way perhaps it says more about the contest than the song? I think it says something about the distinctive Norwegian genius. Ja, jeg vil gjerne etter denne debatten forsikre Arbeiderpartiets venner og velgere om at dette valget ikke tapt. Kan Norge slå England i fotball, kan vi slå mindre formidable motstandere. Vi har slått England 2-1 i fotball. Det aldeles utrolig. Vi har slått England. England, kjempers fødeland. Lord Nelson, Lord Beaverbrook, Sir Winston Churchill, Sir Anthony Eden. Maggie Thatcher, can you hear me? Your boys took a hell of a beating. For Maggie Thatcher, Norge har slått England i fotball. Vi best i verden. Det var jo sånn at den gangen når Bjørge var på høyden, så skrudde man av TV-lyden og hadde på radiolyden. Jeg tror at det finnes noen andre mennesker som meg, kanskje ikke så mange, men som husker Bjørge Lillelien nesten bedre enn den kampen der. Han var utdannet lektor. Han var i hvert fall språklig. Han kunne jo alle sin engelske... Han ramsa av hele engelske historien. Clement Attlee, Henry Cooper, Lady Diana. Vi har slått dem alle sammen. Vi har slått dem alle sammen. Han hadde sånt nydelig hår, syntes jeg den gangen. Han var jo ingen smukkas, men han var en pen gutt. Og han hadde sånne koselige krøller i nakken, husker jeg, syntes. Men jeg hadde vel en tanke om at jeg syntes litt synd på henne. Jeg tror ikke hun visste helt hva hun gjorde. Hun så alltid litt sånn vemodig ut, syns jeg. Dermed er dette siste programmet før stortingsvalget slutt. Det står rett for meg å takke alle deltakerne her for fin innsats. Og jeg takker alle de som har fulgt denne og de andre sendingene våre. Godt valg. Kåre Willoch, ser du det som nå skjer som en historisk oppgave for deg og ditt parti? Ja, det må man jo si. Det har ikke vært noen høyreregjering siden før jeg ble født. Nå ble det en høyreregjering, så det er klart for et visst historisk preg for oss. We must recover the Falkland Islands. Vi her for å fiske. Og nå er det ikke fotball som tar russeren! Kan det være protest? One, two, three, walk left. What happened to... I did not have...1981 er for meg personlig det første året i et tiår hvor vi fikk store gjennomslag for mange krav når det gjelder homofil frigjøring. Unnskyld at jeg avbryter deg, jeg skal snakke om homofili, ikke bare seksualitet. Og så kunne jeg gå ut på gata, så stoppet man på autografen. Det var helt uvirkelig, helt merkelig. Så det er på en måte det første alvorlige jeg har gjort.
fra liksom alt jeg har jobbet med humor. Mine damer og herrer, jeg har gleden av å presentere historiens femte kvinnelige statsminister etter Mrs. Bandaranaike, Indira Gandhi, Golda Meir og Margaret Thatcher. Jeg skal ikke trekke parallellen lenger. Hva synes du om at vi har fått en kvinne som statsminister? Ja, akkurat noen personlig mening om kvinne eller mann, det har jeg ikke egentlig. Ja, for jeg tror at mennene passer best i den jobben. Hvorfor det? Jo, for de har jo litt mer erfaring i mange år tilbake. Det er bra. Ja, nei, særlig det med erfaringen der tror jeg er viktig. Altså at mennene har tross alt vært statsminister i hundrevis av år, og det er jo en erfaring som ikke en kvinne er i nærheten av å få. De lever jo ikke så lenge. Hvis du var så politisk interessert som jeg alltid har vært, så var det ingen overraskelser. Hun har virket veldig fin før, på alt hun har gjort før, så hvorfor ikke statsminister? Og jeg tror at hun kan utrette mye mer enn en mann kan gjøre. Til en slik post så synes jeg det er bedre enn en mann. Sikkert hun bra som menneske og alt mulig, men ikke som statsminister. Ja, det var nok synet på det den gangen, ja. Det var nok det. Det var nok veldig rart. Det har jo vært et kvinneopprør gjennom 70-tallet, altså 74-75, som er ikke uvesentlig. Det har da tydeligvis gått mannen og hatt hus forbi her. Jeg dro ned til byen for å få meg et kick. Der traff jeg en fyr som solgte noe skitt. Jeg sa, jeg er blakk, men kan du låne meg litt? Men han sa... Jeg hadde ikke trodd at det gikk an å provosere ved å komme, som sagt, inn fra gata og være Mr. Nobody, og komme inn og spille den låta og bli spilt, og så få så mye oppmerksomhet at til slutt så var det plutselig mange som ville støte meg fra seg. De ville ikke ha noe med meg å gjøre. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Ja, dra til helvete. Det gikk jo ikke meg hus forbi hvilken oppsikt den der låten vakte. Og den ble jo ikke sendt i NRK. Det var jo forbud mot det. Og når da en hit blir forbudt spilt, så vil jo folk bare høre den, og det var ikke noen andre kanaler å høre den i. Og dermed så ble det et voldsomt rabalder og oppstyr, og avisene skrev om det, og den ble spilt ute på klubber, kanskje mer enn den ellers ville blitt, fordi at det var det neste stedet folk kunne høre den, og DJ'ene solte seg i at de kunne spille dette her, og folk danset til det og sånt. Mye vil ha mer, og faen vil ha flere. Anklagen den gangen var at melodien, eller teksten, selvfølgelig teksten, oppmuntret til å være for narkotika. Og ikke nok med det, det var fritt fram å banne opp til mangfoldige ganger hvert eneste refreng, og jaggu kom det ikke et refreng etter hvert eneste vers. Som de fleste kanskje vet, så blir det ingen detektime i kveld, men det betyr ikke nødvendigvis at spenningen uteblir. Velkommen til partileierordskiftet. Dette programmet varer i 2,5 timer, altså fram til klokka 23. Her møter det en representant for hvert parti, også statsministeren. Vi har ikke rett til å stille spørsmål i dette programmet. Vi skal bare fordele taletiden som er fastsatt på førerhånd. Jeg var innspillingsleder på noen av disse programmene her, jeg husker. Og det var store greier, og det var veldig viktig, og det var... Og vi har navnelapper her i hatten. Og jeg ber deg, Lars Jakob Krog, kan du trekke en lapp? Jeg tror jeg greier det. Det var fint. Og så var det tilmålt tid, nøyaktig på sekundet. Så de som sitter bak politikerne, de satt med stoppeklokker og passet på. Vær så god, Førde. Av de mange merkelige begrunnelser jeg har hørt for dette, har jeg hørt at Arbeiderpartiet nå har setet for lenge, og vi er for gamle og slitt. Og gro av vi andre gamlingene skal altså gå til fordel for disse friskusene som sitter her. Ja, men du, legger vi ikke
på oss av karbohydrater. Det jo så mange slankekurer som sier det. At vi legger på oss alt, vi. Når vi spiser mye av det. Når vi spiser mye mat, så hvis vi spiser for mye enn det vi trenger, så legger vi på oss. Men det galt å si at karbohydrater ikke at man ikke skal spise det. Ja, akkurat. Så det var ikke noe farlig, nei. Bare kjør på med karbohydrater, og de som jo fulgte den oppskriften i 1981, de jo ballonger i dag. Ja, Kåre Norum, i dag har jeg laget et litt sånn spesialbrød til deg. Har du det til meg? Dette var så morsomt. Du vet, Inger Espel i Hovik, hun jo ikke et navn, hun jo en institusjon. Inger Espel hadde, hun var formell, men hun hadde glimt i øyet. Hun hadde jo masse skjarm som gikk litt, ja. Altså, ja, ok. Du kan bruke en barberblad også. Hvis ikke du har skarpt nok kniv. Jeg tror jeg er lettere for kniv enn barberblad i dag. Hva sier du det? Ja, jeg er så gammel, jeg vet du. Du har vel aldri barbert det? Nei, men du har i alle fall opplevd at andre har gjort det. Du... Unsportsmanlike conduct. Gir han et første straffepoeng. Jeg så ikke noe grunn til det, men jeg hørte ikke hva han sa. Jeg snakket ikke til deg, jeg snakket til meg selv, sier meg ikke tro. What did I say, umpire? Tell me. Please tell me. Please tell me. Det var rart han ikke klarte å styre seg. Kjefta og skrek stadig vekk. Det var ikke en kamp uten at han begynte å kødde. Han slang rundt seg med ukvemsord som ikke tilhørte en amerikansk overklassegutt. Matchball. En enslig matchball. Bjørn Borg server. 30-40. Dommeren ber om ro. Ikke ødelegg kampen nå, publikum. Og ballen sitter på linjen. McEnroe er mester. Se på Bjørn. Bjørn Borg, han var jo verdens beste. Og så kommer da den her bølla, for John McEnroe var en bølle, og vipper ham av pinnen. Det var jo så store ting, da. Any man worth a salt would have done the same. You stood up for yourself, that's all. I lost my control. Of course you did. Jeg husker du en serie var at alle jenter syntes han var så